På Haugaland videregående skole kombinerer de yrkesfag og toppidrett. En suksessoppskrift, mener rektor Solveig Rossebø Kalstad. Veldig positiv. Vi er jo veldig opptatt av tett samarbeid med næringslivet, bedriftene som disse eleverne skal ut og jobbe i. De er veldig positive til dette. Det å få sunne, friske ungdommer ut i fagyrkene deres. Og så opplever vi selvfølgelig at det foresatte og ungdommer synes dette er spennende. Hvordan opplever du støtten fra fylket her? Og det offentlige? Jeg opplever at jeg har fylkeskommunen i ryggen. Vi er jo en offentlig videregående skole som ønsker at dette tilbudet skal lykkes. Nå har vi prøvd på helse- og oppvekstfag og bygg- og anleggsfag i de årene vi har holdt på. Og min drøm er jo at dette skal være et tilbud som vi kan tilby på flere utdanningsprogram. Det synes Orø Ungdoms leder, Alberte Bekkhus. Jeg synes det virker veldig positivt. Altså, ikke bare er jeg for første gang her i området, synes det er veldig fint, men også det at man har muligheten til å tilby toppidrett innenfor det offentlige, synes jeg er veldig fint. Og det at man da spesielt har det i kombinasjon med yrkesfag, tror jeg er et veldig viktig tilbud som favner litt bredere enn det de private ellers gjør. Det handler om at folk skal ha tilgangen til å gå toppidrett uansett hvor tjukk eller tynn lommeboka til foreldrene deres er. Og også det at man skal kunne velge toppidrett uansett hvor akademisk anlagt man er eller ikke. At man både kan gå den yrkesfaglige veien i tillegg til å få det supplert med toppidrett, tror jeg er veldig bra. I dag er det flere private skoler som tilbyr toppidrett og generell videregående utdanning. Kun to offentlige skoler i Rogaland tilbyr kombinasjonen toppidrett og yrkesfag. Bekkhus mener det offentlige bør sørge for et bedre tilbud. Nei, jeg synes det er synd, fordi det betyr at det er mange som ikke vil ha muligheten til å gå toppidrett, som gjerne skulle ha gjort det, og det er dumt om vi ser økende klasseskiller innenfor idretten. Så det vi jo, det er i hvert fall personlig, så setter jeg veldig initiativer som det vi ser her på denne skolen, at det da blir tilbudt også innenfor det offentlige. Så det offentlige bør egentlig åpne lomma våre for å tilby dette mye mer? Ja, det synes jeg. Jeg kan ikke gi noen store løfter, men jeg mener at det er viktig å prioritere at man skal kunne gi et godt tilbud til folk. Og så er jo Rødt som parti mot privatskoler, er veldig kritisk til privatskoler. I dag ser vi at mye offentlig finansiering går nettopp til disse privatskolene. Det skal ikke se bort fra at det er penger man kunne brukt på noe, et bedre tilbud som når ut til flere.